meter. Og så må du passe på isen innenfor gjæret her. Sånn isen? Innenfor gjæret her så er det dårlig is. Å ja! Hold hundene på utsida. Ja. Og så, du skal videre rett frem. Der det, ja, det her. Det er 1000. Ja, 500 er helt bort. Akkurat. Ja. Ok, Tore. Lukas. Jo. Checkpoint Leverjokk er jo et av de største checkpointene i Finnmarksløpet. Og det er jo her 1000 kommer jo inn til oppstalling, og så fyker de videre mot Kirkenes. Og så 500, de snur her. Og det er jo da en del kan kjøre gjennom, men på Leverjokk 1, det vil si når 500 snur da, så er det ganske hektisk her når det står på da. For da er det både 500 kilometer her og 1000 kilometer. Høgskolen i Finnmark, der er det andreårsstudentene som bidrar som frivillige. Og de bruker praksis her, og oppgaven deres er å bli med på fredagen. Da har vi møte om hva som skal gjøres. Og lørdagen da, fra tidlig om morgenen til sent på kveld, går med til å rigge opp checkpointet. Og da er det oppstalling, 1000, laget til ankerfeste, det er halmen som skal ut, det er man må tenke hvordan spannet skal ligge i forhold til hverandre. Det er vannhull som skal lages, og det samme må man da tenke på 500. Så er det logistikk i forhold til parkering. Hyttene må klargjøres, hvem som skal sove hvor. Og ja, i det hele tatt, veldig mange oppgaver som skal på plass. Så de har det hektisk, men artig. Når det begynner å nærme seg ut på natta, sånn i kjørerne bruker å komme inn sånn i tre tider, altså sånn pluss minus tre tider, alt ettersom. Og da, og handlerne gjerne kanskje en par timer før. Og da står vi parat, så da er det parkeringsvakter. Vi må stå klar ned på isen når kjørerne kommer. Depotet må være klart, det kan komme handlere som vil legge til mer i forhold til depot. Vi må ha klart i forhold til hytte, sånn at det er ganske hektisk her, og presse, NRK, ja, veterinærer og andre funksjonærer som kommer, de må bli henvist hytteplass og innom sekretariatet. Ja, i det hele tatt, det er ganske mange oppgaver som skal gjøres da, sånn at de viktigste oppgavene, det må være å ta seg av spannet og få dem på rett plass. Sørge for at kjørerne da får den informasjonen de trenger. På forhånd har jo de laget til oppstallingsplass, men sørge for at hundene da ligger godt, så de kan hvile til de skal av gårde. Så på isen er det ganske hektisk. Der foregår det et veldig viktig arbeid da. Det kommer til å bli en hektisk døgn i møte, men artige døgn, spennende døgn. Det er mye som må gjøres, lite søvn. Og det er klart at selv om vi har mye vi skal gjøre, og kanskje ikke akkurat klarer å følge med sånn hele tiden på hva som skjer, så får jo vi med oss. Og det blir spennende å se hvordan det blir med forhold til løpet av nå da. Så, men akkurat nå har vi nok fokus på opprigging og er klar der da. Finnmarksløpet er en fantastisk opplevelse. Det er utrolig artig å kunne delta på Finnmarksløpet som frivillig. Det er jo klart at det er dem som er i løypa, de har sin opplevelse, men det å kunne stå på sidelinja når de kommer da, altså se på det å kjøre hund, men det å kunne også bidra til at det går rundt, det er utrolig artig og spennende og strevsomt når det står på, men man sitter igjen med masse gode opplevelser. Så man får egentlig pose og sekk, man får delta på det som skjer i løypa, og man vet det at det her har jeg vært med på og fått til å gå rundt, og det er en god ting å ha med seg. Det er gøy. Høgskolen i Finnmark, som er inne hvert år med sine studenter, og så kommer Øytun da ut på natta når de har vært på sine andre checkpoint. Og en del andre frivillige kan melde seg opp og være med. Og Øytun og høgskolen som da har vært, og den erfaringen jeg har hatt fra tidligere her da, er at det har vært utrolig gode samarbeidspartnere, og studentene og elevene er utrolig flinke. Og når vi bare, sånn at vi kjenner ikke hverandre fra før, vi kommer hit, vi får avklart hva vi skal gjøre, og det går som en drøm. Hektisk, men det går som en drøm. Vi kommer hjem om uværet. Ja. Ja, det gikk det. Ja, det gikk det. Litt dusk.
ut oppå der, men det var veldig godt stikkemerket, så det var ikke noe, det var ikke noe problem å finne veien. Det var ikke så dårlig. Sånn. Hvor mye veier en sånn? 150 kilo. 150 kilo? Ja. Går det bra med ryggen, Anders? Det går veldig bra med ryggen. Det er viktig å bruke den. Når man kan. Velkommen til Leverjakk. Du kan stoppe her. Oi! Her må du passe på isen. Isen innenfor gjerdet her. Så er det litt dårlig is. Ok. Så hold hundene på utsiden. Mm. Så svinger du opp. Etter halmen så svinger du opp til høyre. Takk for det. Jeg fikk klapp på skuldra. Ja, det er hyggelig. Åh! Det er så mange hyggelige folk. Ja. Nå trenger vi ark. Jeg må glemte han å gå tilbake. Å ja. Når han går tilbake, så hadde jeg glemt å bo. Ja, da vi var litt trege med å si fra, egentlig. Ja, det har vært